Hvor er det en huskultur, en huskultur? Og hva er en huskultur? King James ordet idol. Idol. I-D-O-L. Idol. Hva er det her? Det en goda mynd. Annarkvart en høgg mynd eller en skur mynd. Er det en gode som to eller tei folk brukte og i samband vi tilbyen av en gode. Og tog blei mynden forbunden vi goden. Og mynden blei kalla en goda mynd eller en godur. Tog at tilbyen og i tåra fafrøy så blei tilbyen forbunden til henda mynd, til seg myndina. Tog at man dutt seg forstanda til at han øynaste og øyne sanne god, han ikkje. Nøkker mynd. Og Bibelen sier, Gud sier sjálfur at han noktar å kunne gjera myndir av sær og tilbya luta fyrir tøy. Så hva en ikon? En ikon en mynd av en såkalla en halge menne som meinar Svartalu sier du skal vira. Vira ikonen. Nei, vanvir ikonen, meinar Svartalu. Fyrst skulle jeg pissa av ikonen der. Og fylla det sundur, og han sier om det kostar 50,000, fløyt i av det. Jeg har anstrykt, jeg har vanvirring for ætlun tøynun og ætlun ikonun. Og han sier om det av Jesus sjálfun. Ja, men hikk, her Maria og Jesu badne. Og så skal man vira ikonen. Humbug. Vanvir ikonen. Ta i oi. Ikonen skal brukas til det som lykist og egentlig tilbyen. Toi som langt sagt, og enskund brukar man året, eller brukar det året, to venerate. Og venerate at det beste året suttje for venerate er at ha undra. Ha undra, beundra. Og en høan hot, altså beundra negva, så må den bare beundra. Ha undra. Det legges jo pæt tilbyen. Og i praksis da tilbyen. Du hikker du på katolikkerne og tar ortodoxer, så vil det brukt at det legger hender og at det bøtter seg for det, det mosser det, det brenner røydelse, det brenner stjerinljøs, det bier frem og fyrer ned. Det har en damer. Det har en damer. Du kan det er. Og i samband med at kissa ikonen, så sier Guds munner vi Elia, landet var fattelig alt til Baalstilbyen. Alt landet var fattelig til Baalstilbyen. Og her var det til at tar kistu. Tar gjørtus her en kolv, og tar skulle kissa han. Og han sier vi Elia, sier at den eneste profeteren som retter. God sier vi han, jeg har gått med 6,000. Som ikke har bakt knæ for i balet, eller kist myndene av honom. Bakt knæ til å luta, og at kissa til å tilbya. Tar vi avgoda tilbya, tar vi fallene fra herren for å tilbya avgodar, tjagodar, falska godar. Gjør det Elia til? Hei Elia, en av mynda herren, tendre en stjerinljøs frem av fyrt, knelig fri fyrt høy. Lengt fra høy.
Jeg har en mynd hengt i stoven av Kristus i tempelen som 12 år gammel, anker hollendinger om alle. Nå er det Krist, Christ in the Temple, er hun. Det er til å kjent maler, og jeg tar anker bare her. Og det er tilfeldig også god ramme. Men det er ikke, ikke noen ikoner. Jeg tenner ikke stjerinljøs, og tar jeg av mine... Jeg gjør ikke til at jeg har mine bønnerstunder etter stande fremme for myndene. Og bygge til Jesus vender mot myndene. Strengt tidje. Åtto kyrkjer og samkomstsæler. Ja, det er ikke faktisk bare kyrkjer som jeg har da. Men det er alt der mynder. Alt der mynder. For det første. Så er han ikke alt der. Det er han ikke alt der i Nye Testamentet. Det er Herrens bor. Det er bor. Som vi sitter vi og etter av. Og da etter vi ikke herrens likam, vi minnast han som vi langt å heve etter. Og da vi drekker vojene, så minnast vi hans rabblev som er uthelt fyrir okkur. Vi gjør det i endur minning om han, honom til minnes. Nei, meinar svarte, han vittløyr falki og jeg tåler det slett ikke. Bænt her og munnum stegi her som i uppvaksin her som jeg bú. Her vi da finnst jo ein falskan apostel. Les 4 Korint, eller 17 Korint 11. Paulus skriver om falskar apostlar som gera sig til der spela som om der er rattvuses tænarar, men der er der ikkje. Det är svikalig tänare, svikalig verskamän, falska apostlar. Och så säger han, ånd underhåll, du satan självor, bröjde sig till en ljusens ångel. Hick, du hällde det att vara en ljusens ångel, men det är det egentligen satan. Han bröjde sig, han ommyndade sig. Då är det ånd underhåll om hans tänare. Ösning ombröjde sig till rättvist tänare. Hans är tjänare. Tar som inte loja folk i rattan ve, men loja folk i ävenon till svika profeter. Det är just så att det ständer om svika profeterna och i Moseboken. Det ständer om till rysen profeter tycker jag mittlun och talar herrans navnet och vart och kanske i fyrsten ser det ut som att allt är rätt, allt ljöv och allt är rätt. Och han talar om herran, han lojer till herran. Men så ger han kanske ett ontor. Och sötne för att loja folk i att han ser att tillbi avgotar. Han ska inte följa till profeten. Och här är mina svarta loj. Folk sa det inte på en väg för han var, men jag luktar det alltid. Jag trampar mig in till lampa 2008 och kjälta igen av. 2008. Ett av världen utgå, jag vet inte. Det var 12 i mars, april. Jack, vi stonande hjärsta innan sidan hon 8 per år. Tog jag att jag gick inte i kvart hus och lampa vid en traktat. Vid tjej, livsviktig om tänken. Som Guds år klar sier okkon, og han gautauk bæra 2. Han gautauk ikkje avjan døm, eller avut helvete, eller til at vi må vera frelst. Nei, at det er frelst. Han er frelst og henne nøy fulla badnatauppe. Og alt det her. Säger han så vidare, men det är han inte. Han är en vittlöjande hundur. Och en hel hundur.
Og det skilte jeg ikke bare med en øke her, her som jeg bygger, men alle fargen, jeg sier det ikke. Det skulle jeg ha hørt fra meg her. Jeg fyllte ikke sånn her. Fyllte ikke til vittløyngene som nå ganger fyrt. Hadde han pastor av til økumeniske rørslene. Her som den økumeniske rørslene ganger fram, her kommer alt dette her, yoga, og ikon og alt det här ikonutfattlig här. Och det att lära i varandra tuttning till bara enlöjts med tuttning. I behöver inte. Man är inte enlöjka vid falsklärare. Sannlöjts är viktigare än enlöjts. Man är enlöjka vid dig som lärare att. Nej, jag måste lära på oss hattur. Hattur det. Amen.